onkran innerliga. Hej, hjertelig velkommen til VAKURLEIKI.FO. I dag det dina Beck som sitter her. Og I dag får vi ta oss om endamálið, nemlig at tilbiðja. Hva det og hva det merker at tilbiðja. Og det tydningamesta i lívnum tja hins trúgvandi tilbiðjan. Vil en trúgvandi hava gåa jaunva i andaliga lívnum og veksa andaliga, så øyer han at tilbiðja. Hva merker året at tilbiðja? Og I samband med at tilbiðja brukar vi nekv torspurord, som vi kanskje ikke helt skilja. Demes prisa, lova, durmeta og æra. Så vi får stort å forklare hva disse ord merker. At tilbiðja, enska ordet adore, worship. Hetta merker at vi elskar onkran innerliga. Vi tar meta, elska, dyrka og damasera vel vi kommand. At prisa merker at vi viser at vi virus meta onkran ekvilliga høgt. Vi undrast, tosa vel vi dyr hotigen av vi kommande. Og rosa vi kommande. Ja, det å være fjepparar av vi kommande. At lova, lovprisa, merker at vi takka, rosa og høyra onkran for det fantastiska som han har gjort. At dyr meta merker at vi meta onkran ekvilliga høgt. Du meter han eller det han har gjort ekvilliga dorst. At æra merker at du virer og respekterar onkran. Som det så så lydes hes I år ekvilliga nekv og vi ofta brukt I samma sammanheng. At tilbiðja god at gledas god. At gledas å takka for hver han og det han har gjort for okkom. Til å prysa, lova, durmeta og æra god. Vi en åren til at elska god innerliga. Ha meta han og vera fjepparar av honom. At vera hotish av honom. Vi undras av han, tosa vel han. Vi rosa honom og høyra han for det fantastiska som han har gjort for okkom. Vi meta han og det han har gjort ekvilliga høgt. Vi vira han og respektera han. Til det som tilbiðja merker. Hva at tilbiðja? At tilbiðja ikke lovsangur og ord. Tilbiðja en støva som hjärsta ui. Tilbiðjan yverflåen av en hjärsta som byggt sitt alit av Jesus. Tilbiðjan yverflåen av en hjärsta som gleder seg i Jesus. Tilbiðjan ta anden bøtjer seg av knæ for gode. Tilbiðjan at djeva til god. Tilbiðjan ord, sangur, iskingar og smil kan komme som urslit fra en menneske som har et tilbiðjande hjärsta. Jesus sier, «Tui moren talar det som hjärsta åfullt av. Tui hjärsta åfullt av gode, så tilbyr det god. Og så tilbyr du han dagliga. Ikke bare I sanje sunnedag, men kvann dag, og I som du sier, gjer, hver du fer og hvordan du lever. Om ditt hjärsta ikke åfullt av gode, så det åfullt av onkron øren som du tilbyr. Kanskje du ikke varst av deg, eller ikke vil hukse om det. Kanskje det mode, utskjønt, kondi, populariteter og anna. Hvat tilbyr du? Til at du tilbyr avverskar det ikke bare en dag om vikna, men kvann dag I vikna, og du som du sier, gjer, hver du fer og hvordan du velger å leve ditt liv. Så for å spørre til, hvann tilbyr du? Tilbyr du god? Hvor skulle vi tilbiðja god? Flere bibelvers til å gåar årsaker at tilbiðja god. 8. Vi skulle tilbiðja til vi var skapt at tilbiðja god. Ført han kallaver vi navnemunnen og som har skapt mer til dord som har mynda og gjørst. Next spyrja, hva endamálið vi lívnum? Bibelen sverar at endamálið at tilbiðja god. Vi får ånga til å kjenne okkur hoyr, for vi gjør det som vi var skapt til, nemlig at tilbiðja god. Vet det hvor så mange mennesker ulukkelig, misnøgt, fortapt og desperat etter alkohol, peninge, makt eller øyne merka? Jo, det tror de gjør ikke det som de var skapt til. De kjenner seg tom og stremper etter tomme ting som ikke kunne fylle dem. Gud skapte okkon at tilbiðja han, og det ikke fyrir vi gjør det. Både okkar hjärsta for honom, at vi kommer kjenne okkon høyl. Og ta I to moin, trai ångon etter av hjørne. 2. Vi skulle tilbiðja, til vi som trúgvandi var frelst og sett I frelse så vi kunne tilbiðja god. For at vi kunne være dård hansara til prøys, vi som framan undan hadde sett vån okkara til Kristus. Jesus stod av Golgata krosset for at mennesker skulle bli tilbiðjarar. God kan bare være tilbiðin av lustum verron. Tal seg at God kan bare være tilbiðin av mennesker som frelst, som bøden hansara. 3. Vi skulle tilbiðja til god, papi okkara loidar etter okkara tilbiðjan.
Jesus sier, men tanntøy kjemer og nu ta i hine sjån og tilber skulle tilbe færen og i anda og sannlaga. Tøy det sløygar tilber færen vil heva. Og i hese tøyene hadde gjedan iverført tilbyan til en utvarstes form. Så hadde imskar halde sier herrar så ut til at tilbe god. Det ikke nøyot å genge prestabuna, hava vel fyrrøgare bøner, halde sier om materielle hjelp. Det ikke sånn tilbyan. Sånn tilbyan kommer fra en bøgton hjärsta. Jødan kanskje bøgt og nyr. Litt og hendene opp, men det tilbå ikke god i hjertan. Det ganske snukt i handlig og levde som høymeren utenfor tempelet. Det ikke sånn tilbyan. At tilbya god i andre sannlegger merker ikke jeg vil lytte hendene opp, eller gjøre noe lignende støv. At tilbya at bøgja hjärsta for gode. Det at din trúgvandi kommer fram for god og tilbyr han. God ønsker å være tilbyen, elsker vår innerligt og være haverder av sin følelse. Fær god sluga tilbyen fra ter. 4. Vi skulle tilbe god til vi kommer lujas tøy som vi har i okra tankon. Men ødelvit som vi omgång for anledning avspegla dård herrans, ver ombrøtt til samme mynd, fra dård til dård som fra herranon og ande. Vi mennesker som en spegel. Vi spekler okkon kvenda og i ødlom kring okkon. Så kjøtt vi vakna, tendra telefonene og scrolla gjennom Facebook, etla allnøtene, etla bare gengen tur, så spekla vi okkon. Og i vinfælse, flotto modellon, idol og reklam og øron. Ödlom tøy kommer vi til lujas og vilja være lukas som. Tøy det så tøytingar mykje, at vi bruker tøy og på god kvende og speklokkon og i hånden. Såleis at vi kan komme lujas hånden og være som han. Hverje tilbå god i Bibelen. Bibelen har mange dømer om tilbyan. Vi får her å taka 4 dømer ur nødjasmette. 8. Og i Matteus 2 leser vi at vismenner tilbå. Derfor av oss lengt fri at gjøre Jesus i gaver og tilbya han som kong. Og vars to kvært, viser menn og viser kvinner tilbya god enn og i det. Er du en vis kvinne eller en viser maver, så øyer du at tilbya god. 2. I Matteus 26 leser vi om kvinnorna som salva Jesus vid dyra själva och tilbe han. Hon gav Jesus sitt här dyra bästa hon 8. Lärsvänner hilde till att spittla bostor, men i egen gods tilbyan omgant hui bostorspittling. Hon är just mer goager. Sannliga säger det hon alla stann om höjmen, här evangelium ver praktika skall ösen till som hon hever just ver omtalat till minnes om henne. Så god minnes okkara tilbyan. Og i Lukas 2 leser vi om Maria som tilbe. Her var tilbyan sett opp i møte tjeneste. Maria var opptidgen av Jesus, av lust etter honom. Og medan Marsta var opptidgen av mætjer. Tilbyan og tjeneste begge områdende, men tilbyan øyer å komme først. Hon är syster i Maria. Hon sätter sig vid fötter herrans av lust efter tog som han säger. Men Marsta ströddes och gjorde sig nekvan ömak för honom. Hon kom till Iver och säger, Herre, huxa du inte om det att syster lät mig vara ensamma om att tjäna här? Säg då vid henne att hon ska komma och hjälpa mig. Men Herren svärar i henne, Marsta, du gör dig ströj och övreg var mångon. Men åter för nejne, Maria har valt hin goa loden och han ska inte vara tidsen från henne. Och ett örende säger, Kristus omgång du bide og struja så og stunder til kvilt vi hans føtter til fast. Men tog vi vantan og vån her vil boja og så fullkomna tjenest av Hetta, han sier. 4. I Lukas 16 leser vi om hin rødtsære spedalska som tilber. Tudjo spedalsker var rødtsære, men bare øynevennlig etter at tilber god. Skuffa i spurningar Jesus om hver henne blev av, viser av at det mange som takker vi glede mot Jesus hjelpande hånd. Men Jesus ongan avmerk, at svære etter vi tøk og tilber. Og ein tarra kom aftur til han sa at han var grøtter og prøy seg god vi herrar rød. Hver kunne vi tilbe? Det ikke bestemt sted av hjørne her vi skulle være til vi tilbe. Jesus sier vi henne, trygg mer kvinna at han tog kjemer til hvert skal være av hesen fjalltle eller Jerusalem tid tilbe fjæren. Han tog kjemer og nu til en sånn tilbe skulle tilbe fjæren i andre sannlegga. Lika minst tryggvande kan være bunt i en sjukralevo, i fangsle, ut i bønnen, men andre hins tryggvande kan komme gode nær. Vi tryggvande trygve og tilbe ham, hver som helst og nær som helst. Så lät jag stuja fram vid sånn og hjärsta og i fotlar trua hvis hvordan kunne vi tilbe. Her det 2 matar, men minst til at bare matene områdende i løven og tjejen tryggvande.
8. Som einstaklingur. Hin trúgvandi kan tilbe Gud i hverjar bøn. Hverja fyrir han tåsar vid Gud, kan han se honom fra takk som sønnen, for alt som Jesus har tøya for ham. Og vi lærer alt det som Jesus har tøya for okkon, vi leser i Bibelene. Takja og i ødlom føron. Det vilje Guds vi tikkon i Kristi Jesus. Og i Solomon så gjør vi et snakk god døme om tilbyan. Det en god vän å lese noen vers utan og be vi hese versene. Takka hese versene vi og i tikkere bønner. Det en snakk god tilbyangar sanger, eller lovsanger, som vi kan synge fra akkurat hjärsta og enderdeka i akkurat bønnen. Tilbyangar sanger jo ikke okkon, og heller ikke hva vi kunne gjøre for Gud. Tilbyangar sanger heller ikke at vi gjør gode lyfter. Tilbyangar sanger hva Gud har gjort for okkon, og hvordan han elskar okkon. Ett brot en sanger. Tu gass upp allt är frälsa med. Tu en stor kärlöge tolde dejans ve. Vill det krossens färsk ut inna. Luftens krono mer att vinna. Nå tu en mer så dyra bär. 2. Som samkomma. För det nästa så kommer vi tilbe samman vid öron tryggvande. Med annat till brevbröding, bönarmöte och andra möten kanske tillgängliga ungdomsmöte i söndagsskola. Men ett särskilt möte brevbröding eller minnesmål till Herrans. Det tar vi bröda av breven och dräcka vinon till minnes om Jesus. Han säger deja och upprörst för oss. Vi brevbröding tilbe vid Jesus och på flera matar samt Bibeln. Och du kan läsa verserna här under. Vi minnast han. Vi ser från deja han säger. Vi väntar hans återkomma och vi vittnar om ögonläggan och Jesus ligamen samkomne. Hända anmening om Jesus deja och loing styrker hin tryggvande att tilbe Gud. Hur tusen tryggvande hugsa om att färd till brevbröding, Bibeln lärer att Hetta öjren tryggvande gera. Minns till att du var skapt till att tilbe Gud. Minns till att endamálið livsins att tilbe Gud. Minns till att det är öjnast som ger till höjlan. Minns till att sån tilbyan i anda och sannlega, talsiga och hjärtan om, inte utvarstes. Minns till att moren talar det som hjärsta ofullt av, så fyllt det vi år i Guds, så det flyter över i tunn livet. Minns till att vi kommer lyckas tog som vi hugsa om, och spekla oss i, så hugsa om Gud och spekla där i hans ord, Bibeln. Tack för det, Herren signe dykon og hjelpe dykon, som tryggvande at tilbe Gud i anda og sannlega. Om du som ikke kjenner Jesus som du personlige frelsere, så vil fortelle deg at Jesus deg for det, og ønsker at bjerga her undan og noen avgjør fortapelse. Han ønsker at gjøre til et liv med mening og inneholde. Vend deg til Gud i bøn, gjøre denne sint, og be Jesus fyrtjøre til og komme inn i ditt liv. Takk for det, vi sørges. Bye!